Den siste dagen i juli var faktisk noe så sjeldent som en overskyet dag. Og det var også den kaldeste dagen i Merida på svært lenge. Temperaturen den kom aldri over 34 grader. Det var jo ganske herlig når man satt her på plassen. I Norge der drømmer folk om tropenetter. Her vil vi ikke ha det. Her synes vi at det er herlig når temperaturen kommer ned i en 16-17 grader om natten. Ha en fin fredag.